Hvor går jeg når? Når du vil snakke med noen på Institutt for spesialpedagogikk, følg med meg. Fjerde etasje. Ses der oppe! Ja, nå er vi da i fjerde etasje, og det her Institutt for spesialpedagogikk er. Når man kommer opp hit og spørsmål, så er det da inn her til Thomas. Hei, Thomas! Hei. Og Thomas er den personen du går til hvis du lurer på hvem du skal snakke med her oppe på instituttet. Og her oppe på instituttet så sitter for eksempel instituttledelsen, administrasjon, men også foreleserne dine har kontor her.